Ja. Det der huset langs jernbaneskinnene, ja. Det finnes ikke. Det korrekt. Det veldig mange som har trodd at det finnes, men ja. Det en fiksjon. Ja, nå følger vi den røde tråden. Jeg kjente veldig på at Harry Hole var min røde tråd da. Den som ledde meg dypt inn i labyrinten, men som jeg visste og kom til å lede meg ut igjen. Og det var da liksom jeg tenkte, men det jo labyrinten, det jo det som Labyrinten på mange måter den perfekte modellen for å forklare Jo Nesbø sine bøker. Fordi at du har en detektiv som på en måte den røde tråden da, som følger deg gjennom labyrinten. Du må jo inn i midten av labyrinten, så det jo litt skummelt, for det jo blindveier, og det mørke kroker, og det ting du ikke forstår underveis. Men hvis du følger den røde tråden, og holder fast på den, så vil du finne ut hvem som har gjort det, og så vil du komme ut på den andre siden. Det jo noe av det som fascinerende med krimsjangeren, det at det den der interaktiviteten mellom leseren og forfatteren som du ikke har i annen litteratur, det at du har gitt en tillatelse til å manipulere leseren intellektuelt, og at du vet at i den leken der sånn, så en virkning at leseren leser hver eneste setning veldig nøye hvor de tror de kan få spor. Krimforfatteren må jo hele tiden være ett steg foran, og da pøser Jo Nesbø på med informasjon for å gjøre oss flere. Jeg synes det kjempestas selvfølgelig at Nasjonalbiblioteket har en Harry Hole-utstilling, men samtidig når jeg kommer inn her og tar en kikk på utstillingen, så er jeg klar over at du får på en måte bretta ut noe som jeg inntil nå til en viss grad i hvert fall tenkt at det en eller annen form for privatsak. Altså, måten jeg jobber på, det ligger konsulentuttalelser her, den type ting. Altså, her får du på en måte se hva som skjer på kjøkkenet, mens at det du har lyst til, det jo bare å presentere en flott anrettet rett. Det stas, men samtidig det en viss ambivalens der likevel.